en venn av meg som heter Rolf Trappmeier, som var med I bandet aller første konserten, eller skulle vært med, han stakk av samme kvelden. Det stod I dagboken hans, hvor dette navnet kom fra, Astroburger. Eller hvor jeg hadde besøkt noen sånn, jeg tenkte å lage et band som het Astroburger, som var litt som Riksteatret da. Hvor jeg var så lei av norske band som spilte og ga ut en plate, og så gikk det oppløsning såkalt. Som begynte på nytt igjen med samme folkene, bare under nytt navn. Tenkte jeg skulle lage et band som aldri bytte navn, bare besetning. og det, sånn synes jeg alt som det pleier å være. Vi gikk vidt skulle spille her av Kristoffer Nielsen for ett år siden. Man møtte han tilfeldigvis, og så vi kunne spille, tenkte jeg, det var gøy. Og så tenkte jeg, Høvikodden, art scene. Her må vi lage noe spesielt. Så vi da fant på en opera om den elendige, tragediske livet til Norman the Poet, hans venn Edwin the Idiot. Det jo da denne fyren, håpløse fyren, får jobb på rockekontoret og mistrives, og prøver å gjøre minst mulig, som forelsket I Sheila, som jobber I gangen under. Og de har hatt noe gående tilvis, men nå sist det har vært litt problematisk, for det kom til en ny fyr, som heter da Stig the Surfboard, Surfboy, som veldig klyste overlegen typen da. Som rapper damer fra han, og han desperat, hva skal han gjøre? Jo, man trenger hjelp fra trollmannen Astrodamus, som man kan påkalle. Og det gjør de, og de drar av gårde, finner han, får en slags hemmelig mikstur, som kan... Få henne til å skjønne hvor stil han egentlig, innerst inne, bak dette elendige klerkeutstyret sitt. Musikk